Jon har også fått elgen sin, skutt omtrent samtidig med Freds elg. Ja, vi hadde det flott inn der, altså det var... Hun går en retning bare og ser inn i krattet seg. Så det forundrer meg ikke om hun står og venter på oksen. Hadde ikke før sagt det, så kom hun ut. Så vi gikk tilbake til hvor vi var, gikk tilbake, og han var stående der på 300-350 meter. Og jeg spørte John om han kunne hit ham fra her. Og han sa ikke noe, og jeg bare putte mine binoculars opp til lukken, og så gikk gunnen av, og bullen droppet. Jon har opptak fra jakta på video og viser gjerne frem noen av scenene fra opplevelsene i fjellet. Det er helt rått oppe her, altså. Helt utrolig. Det kakler ryper overalt. Her sitter et helt kull på bakken på en 30 meter. Nå sitter jeg på hesten, så nå er den litt urolig, men en hel gjeng med ryper. Ja, nå er vi ferdig med å spise, og Blad er i gang med kikkerten umiddelbart. Sound like a hit? I think so. Yeah! We got him! He's a big one. Real big one. So are you happy, John? I'm happy now, Brad. That's good. We have worked hard for this one. Real hard. You got that right. We haven't ride today for 6.5 hours. It's a great ball. How's he smell, John? Oh, he's not perfume. Just kind of waiting for when they start moving. Gave one call and cow came out, then he came out and we got him. Yes, we got him. Det er en 20-tagger, sånn cirka, med god vilje, så er det vel det. Og mange tommer han har, det er vanskelig å si, men kanskje rundt 55, et eller annet sted. Geviret viser seg å ha et utlegg på 50 tommer, det vil si nesten 130 cm bredt. Litt mindre enn Fred sitt. Ja, her er Trofe. Nå har vi endelig fått ut. Og ja, været skifter fort oppi her, fra sol i går kveld til at det har snødd i natt, til at det nå regner som bare det på morgensiden. Det er derfor deilig å komme seg tilbake til varmen og tørre klær i hytta. Det er 6 timer på Østringen. Ja, det er deilig. Den siste ettermiddagen er det obligatorisk oppstilling med trofeene. Jakta er over, men minnene fra jakta, naturen og dyrelivet vil i lang tid leve videre hos Jon og Fred. Det ble ikke noen grizzly på Jon denne gangen, men drømmen om den vil nok ikke bli borte. For Fred og Jon er den fantastiske jaktopplevelsen fullendt. De har fått hvert sitt trofé.